Det har alltid manglet en brikke I puslespillet om Norge og andre verdenskrig. Regjeringen Nygaardsvold frykta et angrep fra øst, nemlig Sovjetunionen, og de hadde også 6. divisjon var mobilisert, den eneste divisjonen som var mobilisert oppe I Nord-Norge. Men vi frykta også Britene, Storbritannia. Vi var redde for at de skulle invadere hele kysten. Det var det reelle planer om. Ikke minst skulle de angripe, invadere Narvik på grunn av jernbanen som skulle dra via Narvik på vinteren gjennom Sverige til Tyskland. Det vi ikke frykta noe særlig, det var et angrep fra Tyskland. Men der fikk altså Halvdan Koht så mange meldinger at det var ikke snakk om at det her var et angrep som lyn fra klar himmel. Tvert imot, det her var et varslet overfall. Når angrepet så kom natta til 9. april, da var utenriksminister Halvdan Koht på besøk til sin elskerinne, Sigrid Welhaven Krag, en par steinkast bak slottet. Det var ingen som visste hvor han var. De fikk ikke tak I utenriksministeren. En skandale. Når skudda mot Blücher kom, klokka 04.21, 9. april, de første kanonene med påfølgende torpedoer, da satt regjeringen av Nygaardsvold på Victoria Terrasse. Og ikke lenge etterpå så presterer forsvarsminister Birger Ljungberg å innkalle til stille mobilisering. Det betydde mobilisering per brev. Og den gangen så tok brevene 2-4 dager. Og det var altså når landet allerede var I krig. Du kan trygt si at regjeringen Nygaardsvold med Johan Nygaardsvold, utenriksminister Halvdan Koht og forsvarsminister Birger Ljungberg, de burde vært stilt for riksrett etter krigen. Hvorfor ble det ikke det? Det har jeg brukt 5 år på å finne ut av. Etter krigen så ble det nedsatt 2 kommisjoner, den sivile og den militære undersøkelseskommisjonen. Den militære undersøkelseskommisjonen tok for seg blant annet handlingen til Birger Eriksen. Den eneste som forsto alvoret, han fikk ikke kontakt med regjeringen før han skulle skyte mot Blücher. Han fikk heller ikke kontakt med sine militære overordnede. Etter krigen så ble han faktisk kritisert for å ikke ha skutt mot de 2 følgeskipene til Blücher, Lützow og Emden. Og han ble også kritisert for å ha overgitt festningen den 10. april 1940 til Tyskland. Han ble regelrett mobba offentlig fordi det her ble presentert som en pressemelding I avisen. Kritikken mot Birger Eriksen. Han fikk til slutt sin statue I 1975, noen år etter at han hadde vært død. Og den var reist av private midler.